Da fikk jeg ikke med meg landing. Ja, jeg har sett den på taket her. Neida. Blir det å laste ned et hjul? Hvorfor ga du ikke gass, da? Jeg hadde ikke gass. Det må ha skjedd nå. Nå gikk den. Ta av rett frem der, da. Har du stått det? Skal du ikke bare stått det fart? Så får du bare stått det. Litt her. Prøv mot deg, da var vi. Pass på flere av disse tilfellene. Der henger den!